Jeg Dagfinn Enerly. Startet et feelgood-senter på Rygge. Sammen med min kone, Mona. Og vi stortrives fra dag én. Dette så gøy. Det å se så mange mennesker som kommer innom og har så nytte av dette her. Helt fantastisk. Det i stort sett alle aldre. Og som jeg sier, når jeg kan trene her, så kan alle trene her. Det var i 2005 hvor jeg skulle spille siste seriekamp i fotball med Fredrikstad. Og etter 5 minutter så var det en som datt opp på hodet og nakken min, og jeg fikk da nakkebrudd i C2, 3 og 4, som ganske høyt oppe, pluss en prolaps opp i nakken, og siden har jeg sittet i rullestol. Men prognosene sier at jeg blir bedre og bedre, og ting gror sammen, men ting tar tid. Så. Men det er klart at ved å begynne å trene disse apparatene her, sånn, så vil det hjelpe masse på min vei frem til å kunne gå igjen. Det var en bekjent av meg som tipset meg om dette her, at dette er noe jeg burde prøve. Og det gjorde jeg. Og falt egentlig ganske fort for disse apparatene. Jeg så at dette her er noe for meg. Her får jeg den hjelpen jeg trenger med apparatene, samtidig som jeg kan være med å ta i på de apparatene som jeg klarer å ta i selv. Og jeg kjenner på kroppen både med nattesøvn, jeg blir tynnere, tarmsystem. Det er så mye som spiller inn her, som har vært til kjempehjert etter at jeg kom i gang. I løpet av de 15 årene jeg har sittet i den rullestolen her, så har jeg fått tilbud om masse forskjellig. Både med treninger, operasjoner og alt mulig. Men ingenting som har vært i nærheten av å stimulere så mye. Som disse apparatene her. Det å kunne gi andre en bedre hverdag, det at man kommer seg ut, får rørt på kroppen sin, treffer andre mennesker, ikke bare treningen, men også den sosiale biten. Og jeg sitter her mange dager og bare ser ut i salen, og ser hva det gjør med menneskene. Den mestringsfølelsen de har. Mange har jo aldri vært på et treningssenter før. Og her sitter de og mestrer alle apparatene. Og den gleden som de har både ved å kjenne at kroppen blir mer bevegelig, de orker mer. Altså det å jobbe med feelgood, det gir meg jo masse. Det å glede seg til å legge seg om kvelden, for da vet jeg at når jeg våkner igjen på morgenen, så skal jeg på jobb. Så jeg oppfordrer dem som ikke har vært innom og fått prøvd dette her. Ta dere turen. Dere vil ikke angre. Dette vil bety mye. Det å kunne starte et feelgood-senter sammen med Mona, det er utrolig moro. Nå har vi hengt mye sammen opp igjennom året, finner på mye ting sammen. Men det å starte et sånt senter og gå på jobb sammen, det er utrolig gøy. Mona er sjefen. Og jeg trives veldig godt med at hun styrer. Og så kjører jeg litt i bakgrunnen og passer på at alt er bra. En god fordeling.